Gode landsmøte. Nå er det valgår, og Senterpartiet er i en bedre form enn oss har vært på lenge. Dette tegnet bra for valgkampen, og jeg hørte Trygve på Politisk kvarter i dag tidlig invitere hele Haugesund på dans her i kveld, så jeg regnet med folket på dansegulvet. Og ser det overalt flere og flere vil danse med Senterpartiet. Vi har medlemsvekst, vi har gode meningsmålinger, og det skal vi først og fremst takke oss selv for, men det er jo bra for oss at vi har den blå-brå sentraliseringsregjeringen som hjelper oss til å få fram politikken vår. De utfordrer oss på verdi og kjernesaker for oss, og de gir enda bedre plass for oss å ta kampen. Men dette er negativt for landet vårt. Jeg vil bruke Valdres som eksempel. Valdres er en typisk distriktsregion med landbruk og reiseliv som viktige næringer. Det blir pratet varmt om fjell, landbruk og småskala produksjon fra regjeringens side, men hva gjør regjeringen? Bioforsk, avdeling Løken i Velders, er foreslig nedlagt til å styre i Bioforsk. Dette er regjeringsstyrt. For å sikre regjeringens skattelette politikk, så skal forskning og utvikling til det viktige fjellandbruket kuttes. I statsbudsjettet så ble det kuttet 55 millioner til E6 på Filefjell. Rutetilbudet på Leirin blir foreslig nedlagt. Velders skal få lov til å drive en kommersiell charterflyplass. Og hva gjør regjeringen for å styrke det? Ja, vi kuttet 45 millioner til å markedsføre Norge i utlandet. Vi skal altså flyge inn chartertrafikk fra utlandet for å lande på Leirin. I tillegg så kuttet de da markedsføringsmidlet. Politidistriktet, nå har Karen Marie sagt mye om dette her, det er jo som konsekvensen for oss. 22 dager i januar, så det hadde oss fast en politipatrulje ute på stamvegen vår i mellom Oslo og Bergen på å assistere olykko. Dette ødelegger forebyggingsrollen og tar bort oppmerksomheten for politiet ellers. Jeg vil avslutte med innlegget mitt. Vi kan ikke ha råd til å ha et regjeringsprosjekt lenge. Vi må sørge for at dette ikke blir en lengeværende regjering, men sende en raskest mulig ut av regjeringskvartalet. I går kveld var jeg på konsert med Paul Simon og Sting, og jeg vil slutte med å sitere Sting, som kan være en fin SMS-helsing, Trygve, til Erna og Siv. Every breath you take, every move you make, Trygve will be watching you. Takk for oppmerksomheten.